Hei fra Kulturskolen. Hjertelig takk til elevtjenesten på Knut Hamsun videregående skole for at dere ga framsnakkens stafettpinn til oss. Det satte vi stor pris på. Vi vil gjerne gi pinnen videre til Gruvas på Drag. De har vist vilje og evne til å skape møteplasser. Og spesielt vil vi trekke fram at de la til rette for Gruvas Ung, som ga ungdom på Drag en arena å møtes på. Det er viktig å ha steder som det der, der man kan møtes, utfordre seg og skape ting i lag. Kjære Gruvas, dere gjør et viktig arbeid, og derfor ønsker vi å framsnakke dere. Vi håper dere vil fortsette å engasjere dere i å lage gode arenaer der ungdommer kan boltre seg. Hvis dere vil, så står vi i Kulturskolen klare for å samarbeide om dette. Gruvas, dere herved framsnakket! Woo! Yeah!